Dette en melding fra Netcom. Noen lurer på om de hører riktig når vi forteller om vårt nye tilbud. Jo da, det sant! Nå kan du altså ringe, surfe og sende meldinger så mye du orker i 3 måneder for bare 237 kroner. Det 79 kroner måneden, det. Helt uten binding. Og så ringer du uten tillegg i hele Norden. Bestill nå på netcom.no.